Går det an å lage en novelle på 6 ord? Gjør det det? En novelle på 6 ord. Det var den amerikanske forfatteren Ernest Hemingway som fikk den utfordringen. Og han tok den utfordringen på strak av. Han sa, jepp, det gjør det. Og så skrev han en novelle på 6 ord. For sale, baby shoes, never wore. 6 ord. Babysko til sags, aldri brukt før. Det funker jo så kul. Hallo alle elever på Odda ungdomsskole. Mitt navn er Frode Grøtten. Jeg er odding, jeg er forfatter, og jeg gikk i sin tid på Odda ungdomsskole. Og det er lenge siden, men jeg tror dere går på en veldig bra skole. Jeg skal si litt om skriving og rammer for skriving. Siden jeg nå har på med dette i rundt 30 år har jeg skrevet. Det er lett å tenke seg at skriving skal være svære greier, noe stort, noe så stort utført. Og det kan det være, men det trenger ikke være det. Det kan også være noe smått og noe litt snålt, akkurat som den 6-ordsnovellen til Hemingway. Men det skrivingen er nødt til å være, det skriving må være, det er presis og treffsikker. Skrivingen må åpne øynene hos leseren. Og hvordan skal du gjøre det? Jo, skal jeg faktisk fortelle hvordan du skal gjøre det. Men dette må bli mellom meg og deg. Så dette er en hemmelighet, egentlig. Og hemmeligheten er den. Du må øve. Og ikke si det til noen. Men du må øve. Å nei, tenker du. Å, kjedelig, tenker du. Men tenk deg om. Hva må du ellers gjøre for å få noe til å bli presist og treffsikkert? Hvis du skal bli god til å spille basketball og treffe den der kurven med den ballen, hva må du gjøre? Og hvis du blir god til å kjøre moped og ikke havne i grøfta, hva må du gjøre? Jo, du må øve, øve, øve. Sånn er det med skriving også. Du må øve, øve, øve. Og du skal sikkert ønske deg at jeg sa til deg at det fantes en hemmelig kode, at jeg ga denne hemmelige koden for hvordan du skulle bli god til å skrive. Og når du fikk den koden, så kunne du bare gjøre det. Men det er sånn at du må øve. Du må skrive, skrive, skrive. Og jo mer du øver, jo bedre blir du. Og jo mer du skriver, jo bedre blir du. En lur måte å lære seg å skrive på, det er å lage rammer for skrivingen din. Du tenker kanskje at du må ha helt frie tøyler for å skrive bra. Alt må være lov, ellers så får du ikke til å skrive noe som helst. Ellers kommer ingenting. Men vi som skriver, vi vet at det som gjør deg, gjør at du får lyst til å skrive, det er at det finnes en utfordring der. Noe som trigger deg, noe som gjør at det er kjekt, det er spennende. Dette får du til her. Får du det til? Den franske forfatteren Georges Perec, han lagde for eksempel en roman der han bestemte seg for at han ikke hadde lov å bruke bokstaven E. Ingen E i hele romanen. Og tenk dere det. Prøv det. Skriv en roman uten bokstaven E. For et par år siden så tok jeg til å skrive på noen noveller som jeg la ut på Twitter. For de som ikke kjenner Twitter, så er det en mikroblogg.